Nå er vi på tur igjen på toget til Cadiz. Der det karneval. Hva gjør du? Ja, det mye folk på toget med kostymer og sånt. Så det blir gøy å se. Veldig spennende. Så nå sitter vi på toget og venter på hva vi skal. Thank you.
Ja vel, da var vi I Cadiz. Her det fullstendig kaos. Mm. Det så mye folk her at vi kommer nesten ikke fram. Så nå venter vi på store paraden skal komme ned hovedgata. Det I hvert fall en halvtime til, men det så mye folk at vi måtte bare prøve å finne oss en plass å stå. Og rett bak oss her sånn, så det flotte bygninger, og Cadiz har vært en veldig ordentlig opplevelse. Ja. Så... Det også en flott by med katedral, det fine strender, det åpne plasser, det men alt rukner I alle de her kostymene og alle de her rare menneskene. Ja, det fullt og fart da, det skal være sikkert. Så vi gleder oss nå til paraden, så skal jeg ta noen flere bilder, så ser vi hvordan det blir. Ja. Veldig bra, ha det bra! På vei til Portugal. Da har vi hatt noen fantastisk fine dager I Jerez de Frontera. Det La Frontera. Med både tur på hesteshow og hesteballett. Vi har vært på Tio Pepes bodega og hatt omvisning med sherrysmaking og det hele. Og I går så var vi på karneval I Cadiz. En fantastisk morsom opplevelse. Vi tok toget fra Jerez de la Frontera til Cadiz, og vi følte det var litt sånn som det I Japan. At det står vakter på utsiden, bare dytter folk inn. Til at det så tettpakket at du får liksom ikke le av deg. Men da har vi opplevd det også. Og selv med dagen I Cadiz I går, den var utrolig morsom. Med disse her flotte... flottene som de synger fra, og det kostymer, og musikk, og dans, og alle blide, og... Så det her, det frister til gjentakelse, så hvis vi I dette området her igjen til neste år, så skal vi absolutt på karneval I Cadiz igjen. Men altså, nå vi på vei til Portugal. Vi skal kjøre cirka 4 timer og 21 minutter, står det nå på GPS-en. Vi skal opp forbi Sevilla. Følge portugisiske grenser på spanske siden oppover til omtrent sånn midt på. Og da vi på høyde med Lisboa. Der skal vi overnatte, og så skal vi bare kruse ut til kysten og omvide oss I morgen. Så der det en fin lagune vi skal kite på. Tone må ha litt mer trening på både starten sin og komme opp på brettet, og forhåpentligvis før vi reiser derfra så hun en fullborn kitesurfer, så vi satser på at det blir fint.